Dette er oksen 11991 Oppsvik. Det er en veldig flott okse som kommer fra Ingrid og Narve Oppsvik i Stranda på Sunnmøre. Det er en kolla okse, og far er 11813 Børset og morfar 11572 Saur. Oksen har høy samlet avlsverdi og svært gode indekser for melkeytelse. Andre styrker som oksen har er kjøtt, fruktbarhet og andre sykdommer. Den er litt over snittet for utmelkingshastighet, og den er også god på flere av juregenskapene. Og av jureksteriør så er det jurdybde og jurfeste fremme og bak som den er best på. Den bør brukes på kyr med baktunge jur, og unngå å bruke den på dyr med små spener. Og den har produsert noe spenn vitalsed. Det er altså en super okse å bruke om du ønsker å få opp melkeytelsen og samtidig sikre gode kjøttegenskaper.